signalisere. Ja, her han blitt det på jamstart. Den ser nå! Jeg har aldri slags trøbbel I stafetten I hele år. Men nå, når det gjaldt som mest, der satt den der. Og Anders Södergren, ansiktet I alle fall bronse, med et tappert forsøk. Og det var fette gullmedaljen. Men det jo bare å ta seg hatten for Petter Northugs fantastiske avslutningsevne. Men tenk deg hvis den gutten hadde klart å holde hovedet kaldt på den jaktstarten, vi ikke skulle kunne gå opp I der, det var trangt av alt. Ja, men han var trang nå også, du. Han gikk, han veldig av mot norsk reaksjon. Jeg har lovet å se de bildene, folkens. Men han tok en liten sjanse nå også, synes jeg nesten Espen. Altså, det var virkelig. Han måtte stoppe og skjøyte der og ta et dobbelt stakketak der for å komme forbi.